Ja, da kommer det som lovd noen ekstra kortvideoer fra uke to på noe av det vi gikk gjennom i forelesning. Det første er kjede sammen. Det bruker vi når vi skal ha en tekst der deler av den er avhengig av ting som står i andre celler, som f.eks. intervallet deres i oppgave én på øving én. Den begynner med er lik kjed sammen eller kjede sammen. Begge fungerer. Og her står det tekst én. Så hvis jeg nå skriver hermetegn 'du heter' og mellomrom, hvis jeg nå skal ha mellomrom mellom tekst én og tekst to, der tekst to er ei celle, så må mellomrommet skrives før siste hermetegn der. Semikolon, altså tekst to. Semikolon, så kommer tekst tre. Så må vi huske nytt mellomrom. Og mellomrom før vi slutter. Semikolon. Også alderen. Nytt semikolon. Hermetegn, mellomrom og år. Eventuelt et punktum hvis du vil ha med det. Da står det 'du heter Ole og 37 år'. Hvis jeg endrer den her til Per, så står det 'du heter Per'. Og samme hvis jeg endrer alderen, så endrer den seg. I tillegg så viste jeg hvordan du kan få det til å stå år i celler uten at du må skrive det inn. For du kan ikke regne med celler som det står tekst i. Altså hvis du skriver 37% med prosenttegnet, så vil ikke det fungere. Altså hvis du skriver 37%, så vil du ikke kunne regne med den. Så du må skrive noe i svarte. For nå er jo den formatert som prosent. Men hvis du skriver 37, og så velger prosent Nå vil jo ikke det her samarbeidet. Men ja, de skjønner poenget. Hvis de da får 3700, så endrer tallet til 0,37. Poenget her i hvert fall er at det kun skal stå tall i cellene dere skal regne med. Vil de ha Bare slutt å bruke prosentceller. Vil de ha kroner, f.eks., så trykker de på regnskapsnummer eller velger valuta. Da kommer kroner på, og da vil de ikke ha noe å si for utregningene. Men noen ganger så skal det stå f.eks. år, kilometer osv. etterpå. Da markerer cella høyreklikket og trykker på 'formater'. Da får de opp den her. Går på egendefinert. Velger 0, for hvis vi skriver 0,00, så får vi to desimaltall. Det vises oppå der. Det har ikke noe å si om du er 37,3 år, eller vi skal bare ha heltallet. 0, og så backslash, mellomrom, hermetegn, år. Da ser du der hvordan det vil se ut. Sånn. Det var kjed sammen og hvordan man får tekst bak et tall i celler som skal brukes til beregning.